har det varit utomskär så. Ja. Ett stockholmsår som vi rotade med bort till Bergen. Ja. Och man kom dit med så fick jag se det här igen, NSB och järnbanan. Ja. Så det måtte jeg jo reise litt med, og mektig imponert over det her. Så jeg for noe rundt omkring, og så var det en gang at jeg skulle til Oslo, fra Bergen til Oslo. Og da hører jeg det at en kar med stresskoffert som har det veldig travelt, han kommer og sier til denne konduktøren at du, jeg skal med det her nattoget til Gol. Ja. Men jeg er så trøtt, jeg har et viktig møte i morgen, så jeg går og legger meg. Ja. Kan du påse at du får meg oppstå når vi kommer til Gol og får meg satt av der? Ja. Ja, det er ikke noe problem. Du skal bare stole på meg og gå bare og legge deg. Ja, det er helt sikkert, sier han, for jeg har et viktig møte. Ja. Og det er store forretninger på gang. Ja, gå bare og legge deg. Her er god service i NSB. Ja. Ja. Så går han og legger seg, og når han våkner, selvfølgelig er han i Oslo. Ja. Han kikker ut på perrongen, og der ser han jo han, konduktøren, og så med kollegaene står og prater og har det grønne lille flagget med seg. Stormer han dit bort, og så river han av seg en forferdelig lekse om at han skal få sparken og NSB og alt det her for et rote. Ja. Og så går han. Ja. Så står det to slukører og karer igjen, og så sier han den kollegaen til han dytter, han sier, du, jeg skal si du fikk deg skikkelig skrap av det. Ja. Nei, den der var ikke så alvorlig. Du skal hørt på han jeg heiva på Gol. Jeg tar en sånn Pekka-historie, og Pekka var tømmerhogger i skogen og jobber. Og så skal han forflytte seg. Han har Høgdal som er her i nærheten, og så tar han på seg utstyret og begir seg i vei. Men så må han så forferdelig pisse. Så han stopper opp, og han har ryggsekk på seg, og så har han verktøy i handen. Altså, du tenker på sag og øks og sånt. Ja, ja. Ja. Og så tar han saga og putter det under ene armen, ja. Og så tar han øksa under den andre, ja. Og så stiller han seg opp for å ta frem det andre verktøyet, som... og så pisser han da. Og mens han står der, så glipper øksa ned, og dette og kapper av han. Og det er dette ned i sneen, og Pekka står og ser på og tenker, men jeg har jo lest at man kan jo få det sydd på igjen. Ja. Så det her kan jo ikke være så ille, så han... Hvis den jo bare er snart til legen og tar den opp, så... Skal jeg nok nå det, for det var bare 4-5 mil til legen. Så han begir seg vei til legen og kommer dit og forklarer det her til legen da, hva som har skjedd. Og er jo selvfølgelig litt flau og sånn. Og så legen sier det at da må jeg få se på det her, saken din. Om det går an å sy den på igjen. Ja. Pekka hadde puttet den i lomma, så han leter og tar frem noe, så gir han til legen, så tør nesten ikke å se på det. Legen tar imot, og så ser han på den. Nei, men Pekka, det her er jo en sigar. Åh, sier Pekka, er det sigar? Ja, men da måtte den være i den andre flikka. Ikke flikka, men flikka. Hvis han bare hadde adressen, så gikk det. Det er tre ord som er veldig like. Jeg er livredd hver gang jeg skal fortelle det. Jeg sier det i lomma. Han tar det opp av lomma, ikke sant? Ja. Ja. Og så gir han det her da, til legen igjen, og legen tar imot og ser på det. Nei, men Pekka, det her er jo også en sigar. Ja. Og Pekka blir helt stiv i maska og sier, men hva sier du? Det er også en sigar. Ja, det er en sigar. Men faen, da har jeg røkket den opp.